I serien min så er jeg opptatt av å løse problemer. Si at det er for varmt på kjøkkenet ditt. Du trenger ikke gå ut og handle en ny kjøkkenvifte. Nei, du kan ta noe du allerede har som går rundt. For eksempel en stavmikser som dette her. Da bør gå an til å gjøre noe med. Morten, hallo. Si at jeg har det for varmt på kjøkkenet mitt. Mm. Hva kan vi gjøre? Sett på en sånn. Setter på en sånn? Eller to sånne. Helikopterrotor. Mm-hmm. Fra radiostyrt helikopter. Da vil gi en kjølende effekt. Ja, og så kanskje den flyger litt. Jeg ser jo nå at den gir en veldig kjølende effekt, men bruksområdet til resten av kjøkkenet blir jo ganske begrenset. Men husk på da, vi er trente profesjonelle. Ikke gjør dette her hjemme.